Sørøst-Asia, som utspilte seg for 10 år siden. Og i dag snakker vi om prognoser for konsekvensene for vanlige folk av denne krisen, men som i hvert fall er sikkert er at den forrige krisen, altså den for 10 år siden, kastet mange millioner mennesker ut i fattigdom og arbeidsledighet. Det skjedde jo ikke i Europa, det skjedde ikke i USA, så det fikk kanskje litt mindre omtale her, men ja. Takk bevegelsen ble opprettet som et globalt nettverk, fordi mange mennesker i mange land så at den økonomiske globaliseringsprosessen var skadelig for velferden til vanlige folk, og at demokrati og det demokratiske handlingsrommet til folkevalgte ble uthulet av kapitalens frislipp. For krisen i Sør- og Sørøst-Asia så var valutaspekulasjonen en sentral årsak. For denne krisen så har da spekulasjonen med boliglån, altså at du er råttende boliglånene som du kan pakke inn i pakker og selge videre og spre ut i systemet, vært en sentral årsak. Men de strukturelle årsakene til denne krisen, til den for 10 år siden, og vi har også hatt kriser i mellomtiden, er stort sett de samme. Så for det første så har vi hatt en deregulering, altså et globalt politisk prosjekt for å bygge ned hindringer for kapitalens fri flyt. Og man har altså gjort det mulig å spekulere i hva som helst, hvor som helst, når som helst. For denne krisen så var det jo da Clinton som i 1998 tillot bankene, altså det som heter Glass-Steagall Act, tillot bankene å handle med derivater, altså handle med pakker med av blant annet boliglånet. Men det vedtaket alene, altså det har jo kommet en rekke vedtak og internasjonale avtaler før det, som har gjort det mulig. For det andre, så er privatisering og liberalisering også en strukturell bakenforliggende faktor for de her finanskrisene. Altså, stadig flere samfunnsområder i stadig flere land privatiseres og gjøres dermed da til spekulasjonsobjekter, og det gjør da at man får blåst opp finansmarkedene. Du har pensjoner, altså private pensjonsfond, offentlig infrastruktur, jernbane, vann, elektrisitet. Nå skal man jo kanskje snart kunne spekulere i klimakvoter. Altså det er jo ja, en sånn, mer og mer av samfunnet blir objekter du kan spekulere med. Det har også vært et enormt press for det, blant annet via Verdenshandelsorganisasjonen og andre internasjonale organisasjoner. En tredje strukturell årsak, det har jeg lyst til å snakke om, er jo da økonomisk ulikhet. Altså du har en konsentrasjon av rikdom som gjør det mulig å spekulere. Altså du har på få hender samlet veldig mye penger som da disse har lyst til å spekulere med, til å kunne plassere en plass. Og man har da hatt, altså som resultat av denne ulikheten, av denne konsentrasjonen av rikdom, et sånt press for markedsretting og et press for det som man kaller finansielle innovasjoner, sånn som denne boliglånsspekulasjonen. Og det er da en ond sirkel. Hvis du har økonomisk ulikhet, det blåser opp finansmarkedene, skaper bobler som sprekker. Resultatet av de bobler som sprekker er da, som vi har sett før, og som vi forventer nå, enda mer økonomisk ulikhet, og da har du da den sirkelen. Alt det her er da langt på vei resultater av politiske vedtak, altså det er villet politikk. Jeg tror ikke det er villet politikk at vi har den finanskrisen vi har i dag, men jeg tror at man har latt de kortsiktige økonomiske interessene få forrang for de langsiktige samfunnsmessige interessene. Altså man har ikke brydd seg om det, fordi man har kunnet ta del i en profitfest som man så i hvert fall på kort sikt man kunne ta del i. Og ja, jeg tror at politikere har vært med å legge til rette for det her, både på grunn av en sånn ideologi, hvor man har hatt en veldig tiltro til markedsmekanismene, som at de styrer bedre enn politikerne selv. Og så har man også gjort et stort press fra de samme som nå roper på hjelp fra staten. Den 15. oktober, for ja, halvannen uke siden, så lanserte vi i den internasjonale taktbevegelsen en felles erklæring med en rekke krav vi mener vi bør stille
nå i forbindelse med den her finanskrisa, også generelt for å bryte finansmarkedens dominans og slippe at du får de her sirklene i fremtiden. Det heter steng sin økonomi, og det ligger borte på det bordet der. Se. Jeg tror ikke at det er ett krav, eller det er ikke ett krav vi kan på en måte stille nå. Vi må stille en rekke krav, og de må vi stille på flere nivå. Men det som er veldig viktig er at vi i det hele tatt stiller krav. Hvis vi ikke gjør det, så er det vi sitter igjen med nå, er at, vi har på en måte, eller det har vi kanskje ikke, men vi har i hvert fall forsøkt å berge de lønnsomme finansmarkedene, og så har vi tatt regninger for denne krisen. Og det har vi gjort både gjennom krisepakker, men også gjennom da økonomisk nedgang og arbeidsledighet. Altså man har da privatisert gevinstene, som noen tok ut når det var oppgangstider, og så har man sosialisert tapene. Vi mener vi må innføre et overordnet prinsipp. Vi må låne det fra miljøbevegelsen, det som heter forurenser betaler, som vi snakket om at spekulanten betaler. Altså nå har vi fått verdenshistoriens største regning, som Rærstein sa, den må vi da sende videre til spekulantene. Jeg skal ta oss og snakke litt om de forskjellige tiltakene som vi har lansert i det globale nettverket, og som vi da også Jeg tror Norge har tilpasset litt til norsk kontekst da, hva vi... Ja. For det første så trenger vi da reguleringer og demokratisk kontroll. Forbud mot de verste formene for spekulasjon. Ja, jeg tror kanskje ikke jeg skal gå inn på hvor langt jeg er inn. Ja, men forbud mot den verste form for spekulasjon, altså shortsalg, spekulasjon i fallende priser, hedgefond er altså en sånn type spekulasjon som vi kan forby. Jeg kan heller gå inn på det mer i debatten hvis det trengs, men det viktigste i forhold til regulering og demokratisk kontroll er, mener vi, kampen mot skatteparadisene. Altså fordi de her skatteparadisene, de har jo, altså en ting er at de har en veldig lav skatt, sånn at du kan flytte pengene dine dit for å unngå skatte, men det som også gjør de veldig populære er jo at det er en komplett mangel på innsyn i de skatteparadisene. Og det gjør det selvfølgelig vanskelig for demokratisk valgte politikere rundt omkring å regulere kapitalen, og også skattlegge kapitalen, fordi man hele tiden har den trusselen om at man kan jo bare flytte pengene til et skatteparadis. For eksempel så kunne vi da innført et norsk forbud mot hedgefond, som vi snakket om i sted. Det ble jo da lovlig opp i Norge for et halvt år siden, det var jo stort tabbe. Det kan vi gjøre, men 90% av verdens hedgefond er registrert i skatteparadis, så de kan jo da enda flere flytte seg dit. Så det er en sånn, akilleshæl på en måte, eller det er liksom, ja, når man snakker om reguleringer, så må man også snakke om skatteparadiser, fordi man ellers da blir vanskelig å regulere. Fra Norges side så kan vi bidra til å bekjempe skatteparadis ved å sanksjonere dem, altså vi kan... For det første så kan vi innføre et etisk kriterium i de etiske retningslinjene for oljefondet, der vi sier at oljefondet ikke skal investere i selskap som er registrert i skatteparadis uten å ha sin produksjon der. Så det er 25 milliarder oljefondet er investert i selskap som er registrert på Cayman Island og Bermuda og sånne ting. Vi kan også innføre et kriterium i anbudsrundene til stat og kommune, når vi da kontrakterer, altså når vi kjøper varetjenester av selskap, om at de skal legge frem sin eierskapsstruktur. Det finnes mange... Det er utviklet en rekke regnskapsmaler man kan bruke på det. Og da også ligger det et sånt kriterium der om man ikke ønsker å sanksjonere selskap som bruker skatteparadis. Det er klart at globalt så må vi da selvfølgelig oppfordre til at andre gjør det samme. Vi må også koordinere den innsatsen da. Men det er også grep man kan ta i Norge. Man kan ikke skylde på at vi må vente på at noe skjer globalt. For det andre så må man da fremme langsiktigheten og på en måte strø sand i maskineriet for spekulantene. For eksempel så kan man forestille seg at aksjonærenes stemmerett vektes i forhold til hvor lang tid du har eid en aksje, for eksempel. Altså at du liksom får en stemmevekt i forhold til langsiktighet. Og så kanskje viktigere at vi kan innføre regler mot at aksjonærer alene skal ha for mye makt i
i styrer og stell, men at, at man har regler om at en sterkere repetition av ansatte og av forbrukerorganisationer for eksempel, for å hindre parasitter. For omfordeling, som selvfølgelig en veldig viktig, veldig viktig tiltak for å bremse. Altså, ja, det er kanskje ikke en krise at Lehman Brothers går konkurs, men det er en krise at FNs arbeidslivsorganisasjon spår 20 millioner mennesker mister jobben i løpet neste år, som er en krise. Det er jo det, er det som er krisen. Jeg vil foreslå å sette en skatt på alle finanstransaksjoner på Oslo Børs med 1,5%. Det skal for det første generere skatteinsekter, for det andre så, så kan man da strå litt sand i maskineriet. Altså det blir ikke like lønnsomt å kjøpe og selge fort for å få kortsiktige fortjenester. En sånn skatt vil, det er jo litt vanskelig å anslå, fordi den også skal bremse litt på børsen, men ca. 20 milliarder norske kroner i 2005 anslår man at det gitt oss. Rune Skarstein har skrevet en del om denne skatten, hvordan den virker i England, for der har de den på børsen i London. Og det er da, viser det seg å være den billigste skatten å administrere, altså en femtiende del av hva det koster å inndrive inntektsskatt. Den er så veldig enkel å innføre, og den ble innført av Tony Blair når han trengte penger til utdanningssektoren i England. I tillegg til en sånn skatt, så må man også da ha en progressiv beskattning av kapitalinntekter i Norge. De her pengene må vi da bruke til økte offentlige investeringer, drive mot konjunkturpolitikk. Det man kanskje kan se som viktigst er da investeringer i bygg og anlegg, i jernbane, i boliger, altså for en sosial boligpolitikk. Utover at det da kan være med å bremse kriser for vanlige folk, så er det også en beskyttelse i seg selv å ha en stor offentlig sektor, fordi at da færre samfunnsområder kan være objekter som kan spekuleres i. Så trenger vi et nytt Bretton Woods, det er det mange som snakker om dagen, over hele skalaen, altså at vi trenger globale reguleringer og globalt samarbeid. Allerede så er det jo, ser det ut som at den prosessen har blitt litt kuppet. 15. november, altså lørdag om 2,5 uker, så skal Bush være vert i Det Hvite Hus for de rikeste 20 landene, G20. De har også invitert med Kina, India og Brasil som emerging markets for å diskutere det her nye Bretton Woods. Man har da avslått en invitasjon fra FN om at det her kan vi ha i FN-regi på FN-kontoret i New York. Det vil man ikke ha noe av. Det Hvite Hus har vel en grunn veto på det, og skal da ha det i sitt regi. Og det er selvfølgelig synd, og det vi må kreve nå, det er det mange som jobber med nå i den sosiale bevegelsen, er å kreve at det her får en demokratisk struktur og blir forankret i FN, og at både rike og fattige land må sette seg sammen og diskutere det, ikke Bush og de han synes skal komme. Den siste ting jeg skal snakke om i forhold til tiltak, som er kanskje litt på siden i forhold til norsk økonomi, men oljefondet driver da finansspekulasjon, er jo investert på finansmarkedene. Før finanskrisen av troen, så var det fondet verdt 2000 milliarder norske kroner. Det er altså en veldig stor aktør på de globale finansmarkedene, og bidrar vesentlig til å blåse opp finansmarkedene. Vi investerer da etter et kriterium om høyest mulig økonomisk avkastning i de selskapene og de verdipapirene som gir høyest mulig økonomisk avkastning. Og det er da sånn som oljeselskap og Coca-Cola og sånne ting. I stedet så foreslår vi at vi bruker de pengene eller investerer de pengene i samfunnsnyttige formål. Vi har foreslått at man oppretter 3 nye fond som skal brukes ikke bare i Norge, men også i andre land. Vi kan ikke bare pøse alle pengene inn i norsk økonomi. For andre så er det jo noe med at det her er oljepenger som har vært med å skape en klimakrise som ikke bare rammer oss. Men at man da kan opprette 3 nye fond. Et for utvikling i sør, et for forskning på miljøvennlig teknologi, og et for bærekraftig infrastruktur til jernbane og sånne ting. Det vil jo også ha den effekten at det
skaper arbeidsplasser for de, ja, som man skal tro ILO da, som altså 20 millioner arbeidsplasser i verden, men det er da investeringer som kommer samfunnet og til gode, mennesker og natur til gode. Jeg skal bare snurre opp hardt, altså krisen er for det første et resultat av villet politikk, altså det er, og det er systemiske årsaker som ligger bak krisen, det er ikke en enkelt aktør eller et enkelt tilfelle at vi får denne krisen. Den gode nyheten er jo da at politiske vedtak også kan hindre at det her blir en stor krise for vanlige folk, dette har jo i noen grad allerede blitt det, spesielt i USA, men altså man kan bremse krisen også med politiske vedtak. Skal det skje, så må vi samle oss og stille krav. Ellers så står vi da tilbake med at vi har tatt regninger for festen i form av økonomisk nedgang og krise og arbeidslivet. Så man må organisere seg og stille krav, og man kan da gjerne bli med, takk, eller andre som jobber for det, eller bli med på globaliseringskonferansen og diskutere med innledere og sånt. Thank you.